velkommen til Prat med Oslo Living Lab. Ja, og i dag så skal vi gå ut og nettopp snakke om sitteplasser. Men hvordan tror dere det vil gå? Du er det? Hvordan jeg tror det vil gå? Det vil gå fint, tenker jeg. Ja. Men tror dere noen kommer til å liksom snakke veldig negativt om stedene, eller forventer du positivt svar da? Ja, det kan godt hende, men det er egentlig både og. Ja. Hvis vi tenker både på sitteplasser og altså hvordan det ser ut i området. Jeg tenker liksom folka skal svare litt likt oss. Ja. Siden du vet, når de hører vår mening, skal de på en måte svare litt likt det vi svarer. Men da burde vi kanskje prøve å bare la dem snakke for seg selv, at vi ikke sier noe i det hele tatt. Så vi bare liksom går rett på intervjuet, og så ser vi hvordan det går. Ja, bare stille dem spørsmål, liksom. Vi valgte jo å stille dem spørsmål om sitteplasser, og det er det vi skal. Men hvorfor det egentlig? Jo, det er jo fordi vi skal se hva de synes om det som både er satt i nytt, og hva vi vil endre. Men er det noen andre grunner til det? Jo, det er jo flere steder som trenger sitteplasser, og det er jo mange steder som på en måte ikke har det. Og det er på en måte en ting som både ungdommer og generelt nærmiljøet trenger. For å da bidra til fellesskapet, det å sitte på steder og på en måte ha samtaler, og på en måte, ja. Ja, og nettopp det med sosialisering. Ja, riktig. Jeg føler på det selv som ungdom. Så føler jeg på et lite mangel av benker da, i Oslo-området. Ja, det er jeg helt enig i. Og igjen, gå inn på det du sa. Det er jo for sosialisering, sånn at befolkningen har et sted å sitte og spise mat, for eksempel, ikke sant? Ja. Å være. Henge. Kose seg. Nettopp, ikke sant? For det er veldig kjedelig å bare sitte på gresset eller liksom stående. Vi vil jo ha et sted. Man blir sliten. Ja. Man blir jo det. Men jeg håper det går greit da. Og håper vi får noen til å si sin mening. Ja, Ja. det tror jeg. For da får vi også lært noe nytt, og kanskje sende det videre for å skape endring. Ja. For det trenger vi. Ja. Det gjør vi faktisk. Men da tror jeg vi er klare. Ja, det er jeg enig. Da får vi se hvordan det går. Ja. Vårt første stoppested blir Politiparken, også kjent som Båtsparken. Hei, mitt navn er Eddie. Hvem er du? Hei, jeg er Rebecca. Vi kan starte med å spørre deg om jobber du som noe? Nei, ikke nå lenger. Nå er jeg pensjonist. Ok. Så nå jobber jeg ikke fast med noe spesielt, nei. Vi ser du har kommet på tur her i dag. Bor du i nærheten? Nei, jeg bor ikke i nærheten. Jeg bor helt oppe på Ellingsrud. Men jeg har gått en lang tur, så jeg har gått helt ifra Brynseng og ned hit. Ja. Ja. Liker du denne parken her? Er det noe du liker med denne parken her? Altså, nå har vi gått gjennom Svartdalsparken. Og vi har gått gjennom Bård Breivik sin skulpturpark like oppi her, som holder på å bli bygd. Så det liker jeg veldig godt. Den holder på å bli renovert og bli gjort ferdig da. Og jeg synes jo det er veldig fint å komme nedover her. Ja. Med de flotte, høye trærne og grønne plener og sånt. Det synes jeg er veldig fint. Er det noe du mener mangler her i denne parken her? Det har jeg ikke gjort meg noen tanker om egentlig. Men altså, i sånne parker og sånne steder så er det jo veldig godt å sette seg ned og se på folk og se på trærne og bare nyte det og være ute da. Spørsmålet i dag er, har du noe sted å sette deg ned? Akkurat her kan jeg ikke se noen steder, men lenger oppe, oppe i den skulpturparken til Bård Breivik, der er det mange steder å sette seg ned. Det er der oppe, bare i Svartdalsparken, så er det jo også en god del steder, men det er jo et stykke lenger unna da. Men det er jo klart at her nede så ville det jo vært også strålende hvis det var noen steder å kunne sette seg ned og bare nyte det å være og høre på fugler. Ja, det er det vi føler mangler litt her da. Litt sitteplasser. Fordi hvis du ser deg rundt, så er det ikke så mange steder å sette seg. Nei, det er ikke det. Det er kanskje litt grann innimellom trærne her, kanskje. Jeg vet ikke. Ja, jeg tror det som står der borte er en slags steinblokk som er blokkering. Ja, akkurat. Ja, det er jo ikke akkurat så mye å sette på da. Nei, det er jo klart at det å sette seg ned er jo flott på et sånt sted. Nå beveger vi oss mot Rudolf Nilsens plass. Denne parken har nylig blitt renovert og er en veldig sentral park
mellom Tøyen og Grønland. Her står jeg med. Markus, Ja, og vi står i Rudolf Nilsen-parken. Men Markus, hvor er det du bor i nærområdet? jeg bor faktisk rett her borte, i bygningen 100 meter unna. Så flott, og hvor ofte bruker du parken? Jeg går jo gjennom hver dag til skole, så hver gang jeg har gått rundt der, så er jeg veldig fornøyd med hva jeg ser. Det er jeg. Og hva synes du om den? Nei, det ser jo veldig flott ut her. Mye barn som leker, mye aktiviteter, fine sitteplasser. Så veldig, veldig bra. Kan du peke ut det du er mest fornøyd med? Det jeg er mest fornøyd med, det må vel være Tufteparken der borte. Kan se for meg hvis det blir korona igjen, så er det mulig å trene litt der. Ja. Så det ser bra ut. Og det er ikke overalt på Grønland og Tøyen-området hvor vi finner sitteplasser. Men tror du det er lett tilgjengelig og nok med her? Akkurat her så er det veldig bra. Men resten av Tøyen så kunne det gjerne vært bedre, vil jeg si. Men hvis du kunne lagt til én ting i parken, hva hadde det vært? Denne parken, det hadde nok vært en kiosk midt inni her. Så kunne man sitte her, kjøpt litt mat, chilla, og vært veldig fornøyd. Ja, men da hørte dere det først fra Markus. En ny kiosk i parken. Takk Yes. for meg. Tusen takk. Nå går vi bort mot Urtehagen, som befinner seg rett ved den fargerike Mosaikkbarnehagen. Hei, velkommen her i dag til vårt intervju. Hva heter du? Charlotte Fugelli. Hei Charlotte. Hvor bor du? Jeg bor på hjørnet rett der borte, i det grågrønne der rett der borte. Ok. Ja. I dag skal vi ha et intervju. Takk for at du ble med. Så kan vi bare starte. Hva syns du om denne plassen? Altså denne lille parken her. Ja, jeg syns den er veldig fin. Og spesielt det at trærne liksom, det blir at du sitter inne i et rom under trærne her. Det syns jeg er veldig fint. Og alle benkene her, og at det er benker. Syns du at denne plassen har gode og tilgjengelige sitteplasser? Ja, det syns jeg. Men du kan si disse benkene her, det er veldig ok, altså. Jeg syns det, men du kan si at benkene de er jo liksom sånn uten ryggstø eller noe, så man sitter jo kanskje ikke Ofte så det er kjempekomfortabelt, da. Men det er bra. Hva syns du om vedlikeholdet av benkene? Syns du de blir godt tatt vare på ut fra utseendet? Ja, ikke så godt. Jeg ser jo liksom på plankene på noen at de ser ut som de holder på å falle litt fra hverandre, noen av de. Så, Litt slitt. Litt slitt, ja. Så det kunne vært litt bedre. Ja. Syns du de er holdt rene? Syns du de er rene? Ja, sannelig om jeg vet det, vet jeg ikke riktig, for jeg har jo ikke sett så veldig nøye på de, da. Men sånn noenlunde greit, ja. Pleier du å bruke parken? Hvis nei, hadde du likt å bruke den mer? Ja, jeg bruker den på den måten at jeg går mye tur, går gjennom her ganske ofte. Sikkert hver dag. Det er fint. Hvorfor er det viktig med gode sitteplasser, og hvem tror du benytter seg mest av sitteplassene? Jo, det er jo veldig hyggelig å se folk som setter seg ned her og koser seg og prater, ikke sant? Folk møter hverandre og bruker benkene til å sitte ned og ha det gøy. Ja. Ja. Og det er jo beboere her rundt omkring her som gjør det. Og sikkert en del folk som liksom hører til på Frelsesarmeen der, ikke sant? Som kommer ned og slår seg ned her og bruker de. Hva hadde du endret med denne plassen hvis du selv kunne velge? Ja, i fjor sommer så var det sånn pingpongbord der borte. Og da var det mange som kom og spilte. Og hadde det kjempegøy. Det ble en liten gjeng der som spilte ping. Og det har ikke vært noe i det siste. Så det har jeg liksom savnet litt. Ok, så det Så hadde vært bra. det hadde vært helt supert. Samle folk. For det var jo sånne ungdommer som deg som sto der og spilte og hadde det gøy. Ikke noe? Jeg kunne tenke meg å spille i år. Så sa du litt om benkplassene som noe man kan lene seg på en måte, siden de har ikke rygglenere. Ja, nei, de har ikke det, altså. Nei. Kunne det vært noe som hadde vært bedre også? Ja, det tror jeg. Ja, det hadde vært fint. Det er det vi hadde for i dag. Tusen takk for at du bidro til vårt intervju i dag, og ha en fin dag videre. I like måte, du også. Tusen takk. Vi er tilbake på Politiparken med enda et intervju. Hei,
Hei, mitt navn er Hanan, og her står vi og skal intervjue en av de menneskene vi har møtt i parken i dag. Velkommen. Hanan heter jeg. Astrid. Ja, og hvem er du, Astrid? Jeg er pensjonist, kommer fra Ellingsrud og har gått fra tatt T-banen til Brynseng og gått derfra ned Svartdalen i dag, sammen med en turvenninne. Ja, for du liker vel å gå på turer, gjør du ikke? Jeg går masse på tur i Oslo. Så fint. Vel, nå har vi noen spørsmål om politiparken her, hvor vi står akkurat nå, som dere ser bak oss. For det er ikke så mange sitteplasser her. Hva syns du om det? Jeg er jo enig i at det mangler sitteplasser. Jeg er ikke kjent her fra før. Jeg tror jeg har vært oppe på lekeplassen der en gang. Og vi pleier å ha med termos og niste, så da satte vi oss nok der. Men det er klart det hadde vært fint med mer sitteplasser her. Ja, for med sitteplasser så skaper vi jo sosialisering, ikke sant? Da kan du sitte der med venninner og hygge deg. Ja, og kanskje møte noen som dere. Ja, og det er nettopp det vi prøver å få til. Jo, vi vil skape sitteplasser hvor befolkningen kan hygge seg og kose seg. Og jeg synes jo det er dumt med mye plen som ikke er i bruk. Altså, vi har generelt alt for mye plen i byen, og Ytreby også, som kan brukes til veldig mye annet. Dyrke litt, for eksempel. ja, og det er vi i Oslo Living Lab helt enig i, og derfor skal vi skape en endring på det. Tusen takk for at du ble med på dette intervjuet. Spennende, da kommer jeg tilbake om dette, vet du. Takk, takk. Ha det godt. Nå går vi mot Akerselva, forbi Elkeparken, for å sjekke ut sitteplassene ved elva. Hei, velkommen i dag til vårt intervju. Mitt navn er Eddie. Hva heter du? Jeg heter Ingvild. Kan du fortelle oss litt om deg selv, Ingvild? Ja, det kan jeg. Jeg er 27 år og jobber som helsesykepleier i bydel Alna. Ok. Ja, så... Jeg bor faktisk på bydel Alna, jeg. Ja, du gjør det? Ja, men kanskje vi treffes der da. Bor du i nærområdet, eller? Jeg bor på Nedre Grünerløkka. Ok, så nå er du på vei hjem da, eller? Ja, på vei hjem fra jobb. Ok. I dag står vi nærme Akerselva, og her i dag har vi noen benker bak oss. Men hvis man tenker på det og går forbi veier her på Grønland, da tenker du over sitteplass, eller har du liksom noen gang sett på det og tenkt her hadde vi trengt en sitteplass? Stort sett så går jeg på en måte bare dit jeg skal, men når du spør, hvis jeg tenker over det, så er det jo svært lite. Jeg har ikke lagt merke til at det sitter folk rundt omkring og sånn, så det kan nok absolutt si meg enig, ja. Ja. Hvor ofte bruker du dette området her? Sånn i en uke da, liksom, hvor ofte pleier du å gå forbi her? Jeg går forbi hver dag frem og tilbake til jobb, men da er det ikke så mye sitting. Men jeg har på en måte blitt mer og mer glad i å gå rundt i gatene på Grønland nå da. Ettersom jeg flyttet hit. Så da er du på en måte kjent med området? Ja, sånn passe kjent. Hva hadde du endret her på dette stedet her, eller hva hadde du lagt til ekstra hvis du hadde hatt muligheten til det? Altså det er jo veldig fint å gå langs Akerselva, det er jo veldig fint, men det er kanskje litt lite sånn grønt område akkurat på Grønland. Du har Vafeland rett der da, den er jo fint, men ja, kanskje det. Ja, vi har hørt faktisk litt mye om det egentlig, sånn at det hadde vært finere med noe grønt, mer grønt her. Som vi ser, her er det litt grønt, men liksom folk har lyst på mer, i hvert fall nede under brua der. Ja, så der er det bare betong og grått, så det hadde vært fint. Ja. Hva tenker du om benker sånn generelt rundt på Grønland? Sånn, mener du at vi har nok av det, eller? Altså, jeg bor nå på Nedre Grünerløkka, og er veldig glad i å gå langs Akerselva. Der er det jo for så vidt greit med sitteplasser. Men jeg har også begynt å gå litt mer rundt på Grønland. Og har ikke egentlig lagt merke til at det er så veldig mye sånn benkeplasser, nei. Det synes jeg ikke. Føler du det burde endres? Absolutt. Det er jo veldig fint å, altså, hvis man er ute en fin solskinnsdag for eksempel, og kunne sette seg ned og ta en prat eller en kaffe på en benk utenfor en kafé, eller mens man går en tur. Absolutt. Jeg tror det er alt vi hadde for i dag. Tusen takk for at du deltok, og du får en fin dag videre. Jo, takk. Det samme. Tusen takk. Nå har dere fått sett hva befolkningen mener om dette. Hvis du også vil skape endring, så er det bare å starte.
Nei, ingen glemmer deg, hallo. Ok. Hei. Det gikk, det gikk mye bedre enn forventet. Ja, du gjorde det, altså. Men jeg vet ikke hvor jeg skal starte engang. Det var jo en overraskende bra intervju vi hadde. Det var jo en del som faktisk ble med på intervjuet vårt. Ja, og jeg trodde ikke så mange skulle ha de gode svarene, men ja. Jeg la på en måte merke til at alle var på en måte enige i det vi sa, eller det vi mente. Selv om at vi ikke prøvde å få dem til å si noe om det, men de svarte akkurat det vi tenkte. Dere sa nesten akkurat det samme, men vi forstår, gjør vi ikke? Jo, vi forstår. Men sånn alt i alt, vi fikk gode intervjuer, alle var kjempehyggelige, og Mennesker engasjerte. ja, men vi fikk noen nei, altså. Ja, det gjorde vi. Ja. Altså det Det må til. Det må til. Det må til. Man kan ikke alltid få positive tilbakemeldinger. Men hadde du greid å gå rett forbi meg hvis jeg spurte deg om et intervju? Jeg personlig, nei. Jeg Nei. liker å ta tiden min Ja. med andre mennesker og faktisk kunne svare, da. Ja, send den videre til Ed. Ja, det var et par personer som bare gikk forbi. Ja, liksom, vi prøvde å stoppe dem, men plutselig bare sånn, tar ikke ut airpodsa av øringen, bare går videre. Ja, jeg er i møte nå også. Ja, men hvis vi skulle gjort noe annet annerledes da, noe av det vi gjorde i dag annerledes, både til de som sitter og hører på, og til oss som faktisk har vært med på dette for første gang, hva er det du da synes vi skulle gjort annerledes? Ikke spørre de som har på AirPods. Ja, faktisk. Ok, for du vil ikke få et nei, ikke sant? Nei. Ikke spør de som kanskje er i en sånn situasjon hvor det går kjapt. Ja. Skal rekke do. Kanskje unngå det. Ja, men hva med selve oppsettet? For vi hadde jo 2 kameraer, mics. Kunne vi liksom endret på noe? Nei, egentlig så synes jeg det gikk ganske fint. Vi hadde utstyr vi trengte. Jeg synes ikke vi manglet noe. Mener du vi manglet noe? Nei, men jeg synes vi burde liksom forholde oss til flere kameraer neste gang, for vinkler er kult. Jeg mener kanskje hvis det hadde vært noe man skulle forandret, så kunne det ha vært å kunne ha 2 mikrofoner hvor man fester det her på personen. Sånn at det blir litt sånn, fordi når du tar mikken nærmere, så blir det sånn Man måtte lydforskjell. liksom strekke ut hånda, samme som vi gjør nå liksom. Så alltid ha flere mics. Og jeg tror kanskje også selve timingen. Det var jo, folk kom jo fra jobb sånn, og de hadde på sekker og sånn, så det var jo de hadde jo andre planer, så ta det en annen dag kanskje, eller litt mer senere, eller tidligere på dagen. Ja, Så, noe sånt. Ettermiddagen. Ja. Vel, vi fikk høre mye om hva de syntes, men hva er det vi syntes? Hva mener du med det? Liksom sitteplasser? Ja, hva er det du syntes om sitteplassene i både Grønland og Tøyenområdet? Jeg synes det mangler ganske mange sitteplasser egentlig. Man kan få til mange flere, men hvis vi først skal få til mange, så følte jeg heller sånn sitteplasser som er komfortable. Som med sånn, man kan lene ryggen på, ryggstøtte og sånn. For gamle mennesker da, for eksempel. Og ja, jeg føler det hadde vært best. Helt enig. Som jeg sa litt tidligere, vi på en måte, de svarte jo på en måte det vi mente også da. Ja. Liksom alle vi spurte, svarte på en måte det vi mente også. At det er ikke, noen steder selvfølgelig har man benker og sånt, men det er veldig mye mangel på det. Ikke bare i Grønland Tøyenområdet, men rundt hele Oslo egentlig. Ja. Jeg er helt enig i det dere sa der, men det er også det at de fine parkene som allerede er pusset opp, de har jo ganske gode benkplasser og sånn. Og så fikk vi noen innspill av å sette inn kiosker og sånn, men jeg vil heller bruke et budsjett på å sette inn ting hvor det ikke er noe i det hele tatt. Ja. For la oss si at noen steder har benker, men som du sa så har de ikke ryggstøtte. Heller gå og oppgradere et sted som ikke har benker i det hele tatt. Og så gå tilbake og se, ok, kanskje vi kan forbedre benkene, men at vi i hvert fall starter på at de fleste steder skal ha et sted å sitte. Ja, og så starte å oppgradere de. Ja. Så heller liksom forsikre seg i at alle mulige steder, eller flest mulige steder har sitteplasser da, før man begynner å gjøre endring på selve sitteplassene. Så ja, det er viktig det. Nå har vi snakket litt om hvorfor vi mener det trengs benkplasser og sånn, men vi har jo gått gjennom en større, jeg vet ikke, en større del av prosjektet da. Det starter jo ikke bare med intervjuer, det var jo mer backstage også. Men hvis dere kunne sagt en ting vi lærte gjennom hele prosjektet altså, og ikke bare intervjuene, hva hadde det vært? Kanskje damene først?
Nei, da kan mennene gå. 20. Jeg vil si at det man lærte mest var kanskje at, eller kanskje ikke lærte, men det man fikk vite mest av selve prosjektet var at det var ganske mange mennesker som tenkte det samme da, om sitteplassene. Det var ikke liksom vi alene som tenkte at disse stedene trenger flere sitteplasser. Det var liksom flere av folket som tenkte det samme da. Så jeg tenker det en bra ting da. At man snakker om det til folk, og kanskje får en mulighet til å forbedre det. Heidi, hva har du lært? Jeg har lært meg... Hallo, kom igjen, du har lært mye, det vet jeg. Ja, jeg har lært hvordan det å stå foran kamera. Jeg synes det har vært kult. Jeg har lært meg å på en måte freestyle litt også. For det vi gjør her, det liksom... Det ikke manus, vi bare snakker med hverandre. Så det her noe jeg har lært egentlig. Så har jeg lært meg hvordan det å intervjue folk. Jeg har lært meg ganske mye egentlig. Hvordan byen vår og jeg har ikke gått så mye rundt på Grønland før vi har gjort i dag. Jo, det interessant. Jeg har heller ikke liksom blitt kjent med så mange steder på så kort tid, for vi gikk jo gjennom veldig mange ulike gater, som var jo helt sånn øde. Noen hadde ikke bra lys, og noen hadde ikke benker, og da kan vi liksom se next step, hva det vi vil forbedre. Men jeg har også lært at for å få dette til, så må vi greie å samarbeide godt, og det har vi jo gjort. Det gøy å liksom jobbe med noen du kjent med, både Riona bak kamera og dere som sitter her. Så det har vært spennende da. Lært mye om samarbeid. Ja, jeg føler vi har lært en del om hele prosessen, fordi det har jo vært en lang prosess, og på en måte benkplasser jo ikke noe jeg har tenkt på sånn direkte, fordi jeg shopper jo en del, men det ikke sånn at jeg tenker på benkplasser sånn i ulike områder og sånn. Så jeg har jo på en måte fått et helt nytt perspektiv, og jeg på en måte ser at det har vært på en måte et problem i nærmiljøet nå. Og jeg føler liksom hele på en måte, alle ser problemet, men på en måte, ingen har på en måte gjort noe med det, eller på en måte snakket ut om det. Så jeg har jo lært en del. Ja, og det derfor vi her, ikke sant? Vi vil lyse opp dette problemet. Igjen, det ikke mange av dere som kanskje går ut og legger merke til benkplasser som det første, men vi har prøvd å lyse opp nettopp dette, for vi synes det et problem, at det ikke nok sitteplasser her ute. Og dette var en veldig gøy prosess. Har du noe mer å si av det? Som Aisha sa, så har jeg på en måte aldri gått rundt og tenkt på dette problemet her. Jeg har selvfølgelig gått rundt, kjøpt meg noe å spise, og så har jeg lett etter et sted å sitte med. Så har jeg på en måte aldri funnet noe sted. Eller ikke aldri funnet, men så sliter jeg å finne sted. Så på den måten har jeg lagt merke til det, men liksom tatt tak i det og på en måte pratet med folk om problemet. Det føler jeg aldri har gjort. Så liksom, det at vi gjør det nå, jeg synes det en ære, ass. Ja, litt det som Heidi sa også. Jeg har aldri sånn tenkt på at vi mangler sitteplasser, men det sånn, hvis jeg kjøper noe å spise, går ute og leter etter en sitteplass, da begynner man å tenke, ja, kanskje det ikke nok sitteplasser. Så ja, det sant. Ok, vi har gått gjennom og pratet om det meste. Hvis dere en ting dere skulle si var favorittdelen deres med hele prosjektet, hva hadde det vært? Jeg starter med Aisha. Det hadde vært filmingen. Fordi jeg sto jo en del bak kamera, og jeg følte at det var veldig lærerikt. Altså, jeg følte på en måte at jeg tok bra bilder av dere og videoer. Det neste yrke? Maybe. Hvem vet? Hollywood next. Ok, da går vi videre til Ilyas. Jeg vil si kanskje å lyse opp da. Fordi jeg sto liksom på siden og lyste opp. Og dere tenker, la meg ta den en sekund. Dere tenker kanskje, ok, Ilyas har ikke vært med foran kamera så mye, men grunnen til at dere ser oss så godt som dere gjør, grunnen til Ilyas her, for han har stått med lyset, og paraply over den igjen. Aisha med kamera. Aisha med kamera, ikke sant? Kamera hadde ikke funket uten meg, vet du. Nei, heller ikke Riona bak der, vi har fortsatt ikke glemt deg, altså. Vi sa dere ikke funket uten meg. Ja, da går vi videre til Eddie. Okay. Hva favorittdelen din? Favorittdelen min, det på en måte den følelsen å føle seg kjendis. At folk går forbi meg og ser på meg som om jeg noe grov skuespiller. For hvis du med to kamera og mikrofon og sånn, så det på en måte, det synes jeg var kult.
favorittdelen min var kanskje når vi snakket med de eldre. De var veldig hyggelige, og snakket veldig tydelig og sånn, og jeg var også ganske nervøs litt på starten der, så det gjorde det kanskje lettere for meg å fullføre intervjuet for første gang da. Så jeg synes det var hyggelig å snakke med de eldre. Ja. Men det var alt for i dag. Tusen takk til dere som lytter på der hjemme, med kanskje AirPods i ørene, eller til dere som sitter og ser på oss. Takk for oss. Skal vi si det i kor? 1, 2, 3. Takk for oss! Prat med Oslo Living Lab produsert av Nabolagshager. Youth Green-prosjektet delfinansiert av den Europeiske Unionen. Takk til våre flinke intervjuere Hanan og Eddie og de som deltok. Takk til Aisha, Rion og Ilyes som sto bak kamera og håndterte filmingen, og Lise. Takk til Juleda og Annabelle som har veiledet oss under denne prosessen. Også stor takk til Simple Films for støtte med filmingen.